Den første øvelsen du prøvde på, det var jo å balansere på en balanseball. Ja, og det var ikke lett. Du hadde litt problemer med den. Ja, kanskje så jeg har den beste balansen. Ja, det er vanskelig sagt nå da. Prøvde jeg å holde deg i hendene for å hjelpe deg der. Fortalte deg at hvis du setter deg, så blir det enda en utfordring. Men det vil du i hvert fall ikke prøve på. Det er ikke heller ikke så bra. Hver gang jeg har i vann, så datte jeg. Skulle prøve å komme deg opp på balanseballen i nye ballen igjen da? Det var ikke lett. Det kom seg. Ikke. Utfall på bosolen. Der hadde du litt problemer. Ja. Kanskje jeg datt på første forsøk. Og da vi fant deg ut at vi skulle bytte plass, så ble det litt bedre på filmen. Og da tror jeg jeg tok meg litt sammen da det gikk mye bedre. Viste jeg deg en gang først. Og så skulle du prøve. Gjorde vi sammen etterpå. Det var vel egentlig den øvelsen som gikk best, tror jeg. Ikke det at den gikk bra da, men den gikk best. Du slenger litt med beina i stedet for å ta de kontrollerte ut inn, men jeg synes det var bra. Neste øvelsen gikk opp magen. Da søk du før du hadde begynt. Ikke helt strak i beina, ser jeg. Øvelsen gikk ikke både med tunge og lette baller. Jeg kom meg frem, men der datte jeg på ræva. Sånn at vi bruker medisinballer, så begynte vi med 4 kilo. Jo tyngre medisinballer du har, jo lettere blir det. Og jo høyere kommer du opp fra gulvet. Så da sendte jeg Martin for en 5 kilos baller i stedet for 4 kilo, så skulle vi se hvordan det gikk. Og 5 kilos baller. Ingen kommentar. Du har litt på ski jeg i stedet for. Så sendte vi på en på 6 kilospann, men jeg ville ikke vise meg hvem nummer vekte. For jeg skulle hente 6 kilo, men jeg tenkte 8 kilo, da blir det hvertfall lett. Men, jeg tror ikke den er ikke vanlig på matte. Jeg kom meg alltid frem, men tilbake, det var et stort problem. Neste øvelse som egentlig er ganske tung. Fortsatt 4 kilo med tyngdball. Det smerte som var vanskelig, så jeg får lave på ballen til å dabbe på veggen. Og kaste den rett opp, du. Lande på veggen. Jeg
tatt meg tilbake til den første øvelsen, men nå med medisin veldig stengt i fotball. Det var et stort problem det, om jeg sier. Likte best den lette ballen, jeg tror jeg. Brutal benk kalles denne øvelsen. Du kan kun få mage av musklene. Akkurat sånn sit-up som du bare tar henge rett opp ned. Ja, da var det min tur. Og det gikk greit, men ufattelig dumt. Så jeg stoppte litt nede der, men ja. Avslutter meg vel med et slag i badminton. Og jeg har det skøy, og kan ikke bare være tung trening. Ja. Så akkurat som sånn treningsvekter var det kjekt å trene en lørdagskveld. Ja. Når jeg hørte vi skulle begynne å trene, da frister ikke det jeg hørte. Når du kom i gang, så gikk det greit.